Whoops. Hei, hjertelig velkommen til Verkleis.fo. Og I dag så har vi det jøgninga 4. kapittel av Ruths bok. Og vi siden har fyllt vi inntil nå har jøgninga alle 4 kapitlene, så skriv meg et hjerte kommentar så jeg kan søtja at vi har fyllt vi inntil nå. Det er mega cool og I halvdelen av som er verst av feira. Så vi har ikke bare lyst Ruths bok, men vi har granska Ruths bok. Og her minnesord vi hesa dianer hever Matteus 3:24. Og hvis det minst til dette minnesøren det hesa dianer, så skriver man en støtte kommentar så I vet at hit har du etter vers utan at. Og det er aldri ikke for meg videre, men mest for tikkum. Det er veldig godt å lese nøkker vers utan at. De versene som vi lærer oss utan at, kunne vi bruke i dagligdagen, ta vi ikke av bibelen til oss, ta vi ikke av telefonen til oss, så kan vi minnes til disse versene, hvor kan bruke det i akkurat livet, og vi kan fortelle det for øre mennesker. Best av et så kunne vi fortelle det for oss selv. Men la ta vi styrer for morgenen, ta vi styrer for fremtiden, ta vi styrer for mærker vi skal finne oss, eller klær, mat, hus og familie, så kan vi minne oss og sørge først og rydgjøs og rettvisjensere, som skal alltid være givet dere omfram. Og et trekk som veldig godt. Det en minnes etter verset og søvende Ruth som kan være til så større sikning. Så det alltid godt å lese vers utan at. Jeg har brukt kapittel 4 opp I 5 parter. Først så prøvde jeg å lese først og 6 versene, og det ta I Boas møter hinom løserne, eller til 4 løserne. Her kjenner du. Men Boas var ferdig nian I bøyporset og hei sett seg her. Ta kom han just gengande, løseren I Boas hei tåso. Og Boas hei kom og sett deg her. Ta kom han og sette seg. Så røpte Boas til sin tutjo av hinom eldste I bøyden og sier, sette deg her, tar skjettost. Så han sier han ved løseren, Jørna og bror okkara Elimelek åtti, henne hever nå om I selv, hun som kommet akter I Moabslandet. Så hugsa jeg at jeg skulle lete det vite og si at kjeip henne med at hun ikke skita og hinner eldste I bøyden trastalder. Vil du løse henne så gjør det, og vil du ikke si så til for at jeg kan vite det. Til ånden annet at løse henne enn to etter til sjølver. Han sverre jeg skal løse henne. Ta sier Boas, men samtidig som du kjøper hjørne fra Noami, kjøper han løsning fra meg og bytt kvinne Ruth. Kone hans som deier til arvelot hans røysa navn hans som deier. Du sverre løseren. Så kan jeg ikke være løser, du tar kom jeg spytla med egne arvelot. Løs til det, og jeg skulle løst, så jeg kan ikke gjøre det. Så om morgenen fer Boas til bøyborset, og det her som et løgfrilig mål var sett. Fyrre løseren kommer taggengende, og heter atter og coincidence I think not. Det vil si et snidgjørt tilfelle, det vil si at vi sørger hvor så god hever fingeren I spillen, og hvor han designer disse ting som sørger ut til å hende og tilvilt, og så tog ikke. Og Boas ber han for å løse en stekke av og høre søvnene om Ruth og Naomi. Og Boas gjør noen møvelige å kjøpe til vedsett og hjørne og løse Ruth. Og her Boas nevner Ruth, så løseren vi på at kjøpe til vedsett og hjørne. Men da Boas nevner Ruth, så bakker han til han bengen for å missa sitt egne navn. Og vi kan si at det løye nok, eller ironisk nok, til han vil ikke nevne vi navnet I Ruths bok. Så nok så avhørt at mannen søker sitt egne fist fram hos rydtje, eller fram at god og røysa navnet opp som god bæ med som menn gjøre. Og det som ironisk eller løy nok at han enda vil missa til navnet I Bibelen, eller han vil ikke nevne vi navnet. Og at det ganske nærke via som versen at du søker fist rydtje gods, og da vi søker ganske alltid omfram, så misser vi nok også det som vi hava. Og det som avhørt at Boas, Fyrreløseren, og hvis elstaner og en skuggamynd, at hvis vi sørger noe som heter. Fyrreløseren uimyndar lovene. De tog vittnene, de tog elstaner, uimyndar de tog bøyene. Boas uimyndar Jesus. Og Ruth uimyndar okkur mennesker la samkomna. De tog bøyene vittne hos de ikke ment å løse eller frelsa synderen. Loven kan ikke løse han som hun fordømer. Så hun motsagt seg sjølvare. Men Kristus var metter, og ta møyra han var villigur å løse eller frelse okkur mennesker. Noe som Boas var metter og villigur å løse Ruth. Og det som det stender I Rombranon 8:3. Det som loven ikke var ment å gjøre. Vid at hun var måttløs av holdnån, det gjør det jo godt til han sendte svånsøyn. Lykke synden holde, fire synd og det hun følte syndene I holdnån. Så kan jeg si at det som da fyrreløseren ikke var ment å gjøre, det var Boas ment å gjøre.
Så jeg håper det switcher en mynden her som så underfull. Så for at lese vers 6-8 som hendan avtalen som gjort. Nu var det gamle døven sier i Ursel ta i mever skulle stedfesta løsning eller avtala byte. At ta letan seg ur skålen og fikk hinnom parsen om han, og etter galt som vittnesbord i Ursel. Tog sier løsningen vi Boas, kjeip to til, og i det samme letan seg ur skålen. Som vi leser så var alle avtaler i Ursel til som snod som løsning og byte. Der var virkjender vi at man tog sandalene av fødnen og gav hinnom anmånde. Loven fra Moselov avsette at Åtjan, hun skulle teka sandalene av fyrreløseren og spydan i anleddet. Tog til at han søkte sitt egna fisk og sitt egna navn var vannvirligt. Men hese film, så teker fyrreløseren sandalene av fødnen og gjør Boas da. Så leser vi vers 9-12, og da det at Boas lover for ødlefolkene og bøynen og elskene her at løse Ruth. Ta seg Boas vidt eldste og alt følge. Tid i dag vittne at jeg har kjøpt fra Naomi alt det og Elimelek 8, og til Kilion og Malon 8. Øysene med å bytte kvinner Ruth og ikke Malons har vi vunnet mer til kone til arvalot hansere at røysa navn hansere som deirer, så navn hansere som deirer ikke skal dødje ut mellom brøver hansere og portre heimstier hansere. Ta tid i det vittne Ta sier alt følte som bøyne å være og hinner eldste og ja. Ta vi vittne Herre lette kvinner og kjemer i hus til å være som Rakel og Leo. Ta boer som bygde hus og Ursel. Ta var svaldig Efrata og navn til å være pryser i Betlehem. Huset var som hus Peres, han og Tamar 8 Joda. Vi etterkommer noen i Herren for å gjøre til vi hese unge kvinner. Så kjøtt som Boas fikk sandalene. Så lover han at løse gjør Elimeleks og giftes vi Ruth. Og han sier jo ikke bare at han kjøper til å løse Ruth, han sier jeg har vunnet med Ruth som kone. Det er så vakkert hjertelig som Boas hever i for Ruth, hvordan han henne og sier at han hever vunnet henne, ikke løst, men vunnet henne. Og at det her minner deg åreleie som Kristus bruker samkomne. Han sier ikke bare at han løste oss og frelste oss, men han bruker også i året at han vann oss. Han fører ikke vi blå i boken og kolven, men vi ser noen egna blå i øynene for alle inn i halvdom og vann vi endeløsning. Så Kristus vann oss vi ser noen dører bare blå i, akkurat som Boas vann Ruth vi at løse han og kjøpe, gjør Elimeleks og vinne henne som sine koner. Og etter at Boas vil love etter, så bygger folket fire Boas og Ruth. Og de signer deg og ikke at våre etterkommere må være som bøttene til Rakel og Leo, og nevner øyne etterkommere Peres til Tamar, som Tamar også vil Joda. Og den hendingen vi samband med Tamar var en øyne kjelig hending, kan man si, men ta og ta nevn etter Ruths bok, så det ikke det kjelige som det var hos om, men det var hos om etter at Tamar, som var en fremmant, hun gjørtes pastor av Ursel. Og vi kunne si at Tamar, hun kom i 8-tall ved Jeser, Ruth kommer i 8-tall ved Jeser, og den store signingen at en fremmant var pastor av Ursel, og kommer i 8-tall ved Jeser og 8-tall av Davids kongs. Så det vers 13-16, og det ta i Boas driftes for Ruth. Så tog Boas Ruth til seg, og hun var kona hans her. Og da jeg for inn til henne, let Herren henne være vid baden, og hun åtte sånn. Hver en sikning. Hun som haft mann og arm, ikke kunne finne baden ta, men nå var hun vid baden, og det så stor sikning. Da satt kvinnen her ved Naomi, lover ved Herren, han som ikke lät her fattas løsere i det, og navnet hans har vært prysa i Ursel. Han skal være der trøster og hjelp til i edles åren. Det sånne kunne tøyn som vurste kærløkka, har ått han, hun og i bedre tjej sine. Naomi tog med badne og leide i Fenjer var fostermordes. Så Boas kommer etter, og han giftes vid Ruth, og husker den gleden som Ruth har kjent, da hun ser at Boas er kommet etter, og han har vunnet henne, som han sagt. Han har løst henne. Og husker det med det at han store gleden for videre oppleve, da Jesus kommer etter skolen, og teker oss som ikke kan hjem til hans herre, til himmels. For en glede vil det ikke. Jeg kommer møte Jesus og bruke at dere er sammen med honom. Og Ruth og Boas får en son som er åpent,
Og det stender i det første omsetningene at Naomi var fostermor tess. Og så vi leser i kommentaren til McDonald's, så legger han et skjert at dette skal nok skiljes som om at Naomi har vært en badnagenta. Hjelper til vi åpet. Så får jeg lese vers 16-22. Og grannkona kjøttet Naomi har finnet son og tar gående navn og kallet han åpet. Han var feir og seg feir David. Vet du David konger? Hektor attartala Peres. Peres fikk sonen Herson. Herson fikk sonen Ram. Ram fikk sonen Aminadab. Aminadab fikk sonen Nason. Nason fikk sonen Salmon. Salmon fikk sonen Boas, og Boas fikk sonen Obed. Obed fikk sonen Uisai, og Uisai fikk sonen David. Og her ender Ruths bok. Obed ble papi Uisai, og Uisai ble papi David kong, så Obed var Abbe til David, eller Ruth var lengomma til David kong. Og hendan bogen ender vi achtertallene til David, og David merker hin elskar. Og David så en pastor av en større achtertallene som vi leser om i Matteus 8. Og det nemlig jøkne tog achtertallene til David konge at Jesus var født, så han bøgnløs i kongaat. Så Jesus han konger Ushas, konger Heimsils, konger Okkara. Og på flere mater så han konger. Og jeg halte at det en underfull bok. Men da man så disse bøkene, tror vi suttja bøgnløs hver sikning det hever å vende via til god. Og det som jeg hadde som det gjør til Jame at det er sikning for Naomi og Ruth å vende via til god, men det er også en sikning for alle torra attertalvo. Så det det vel som Ruth tok en sikning for alle som kommer attan av henne. Og jeg som heter at det så viktig å minnes at såles god. Da vi velger å vende vi så sikner god okkom. Og det stender i 5. Mosebok til du skal vite at Herren godtun, han god, en trofaste som i tusen atterlig helder fast vid sottmålsyn, og miskonsynet må du ta imot i eskan og halde på hans herre. Så jeg helder viktig å minnes til at ta i vid, vende vid god, så vil han signe okkom, og han signer okkom, så er det renner ut av akkurat steipe. Og hvis du sikkende, og du føler at du vidsen av løy, så vend vi etter til god. Hvor jo det har så stor sikning ved seg. Og jeg minnes nemlig, vi en dag om etter teit skikkvande, og det så livet det holdhjertet, det skikkvande, sondag eller ungdomsmøte, og så fra det i byen, himparsen av tøyene. Og jeg sier vi en annen som vi, sånn de misser meg av å leve, heltene her og heltene her. Og det sannlagen, vi misser så nek. Prøv seg hvis Ruth har valgt å være verande i Moabslandet, hvordan hun mist. Hun mist så nek av Guds store sikninger. Og det akkurat det samme for oss mennesker. Gud har så nek av sikninger som han ikke bare gjør oss og døde oss under vi. Men det krever at vi velger å sette han først. Noe som Ruth måtte velge å fære fra sin fergemøver til et fremmed land og følge Gud i etter og sette Gud som nummer 8. Og da han kommer til Østlandsland, så kan Gud bare døde han under sikningen og gjøre henne i ødelen til gå som han har til henne. Og det så løs. Gud ikke signer deg, han ikke døde du under sikningen, men du måste velge å sette han først. Som verset sier, søk først, døde Gud, så skal alltid være givet deg omfram. Velge å sette han først, og det blir altså ikke skuffet. Og hvis du ikke kjenner Gud i bid om at vende vi og bjørn inn i ditt liv, og velge å sette han først i ditt liv, og du kommer njøte så nekvar underfulle sikninger. Og det er ikke alltid lagt, det er veldig lagt for Ruth. Jeg ville sette Gud først, men hun fikk så større sikninger for det. Og det kan jeg også vite fra min liv, at det ikke alltid blir lagt å sette Gud først, men sikningene som fair, kunne slett ikke samarbeides med noen andre. Tog Gud god. Om du ferdig av løy, så skal du vite at det blir alltid sikningsvisser å vende vid til god. Minnes til det, og som tid som skikkvandre, det kommer ut i større økere liv her som vi kan skal fettle synd eller ferdig av løy, så er det godt å minnes til at det blir alltid sikning å vende vid til god. Og jeg håper til videre til at om tid vender vi til god, så teker god imot til vi åpner ørmen, akkurat som sønnen om den bortsvisse sonen, her pappen teker imot sonen vi åpner ørmen. Og god ikke gjør at hun ryker frem til og vøn som vi leser i Jeremias ønskjøtt. Så jeg vil si takk for hesfer, og det var underfullt å kunne gjøre Ruths bok vidtikken. Her en par av det som jeg husker med gjøre som det 4 bønner i Ruth som vil svære her. Bye! Det var sommerferie til dere.